Jeg er på Timor-Leste, verdens yngste nasjon som nylig har feiret sin ettårsdag. Det lille landet har 800 000 innbyggere og ligger like vest for Darwin i Australia. Jeg er invitert hit av Strømmestiftelsen, som har som målsetting å gi fødselshjelp til dette krigsherjede landet. Mens de er opptatt av å hjelpe enkeltmennesker, er jeg nysgjerrig på hvordan landet veiledes ved det vanskelige veiskillet de nå står. Med meg har jeg Sigurjon Einarsson og ekspert på alternativ energi Harald Røstvik. Vi er invitert til å bo hos fredsprisvinner og utenriksminister José Ramos Horta. Han har en interessant adresse, men så er han da også en nær venn av Kennedy-familien. 25 år med eksil i Vesten preger utsmykningen her. Horta ankommer senere på kvelden med jetlag, direkte fra møte med utenriksminister Colin Powell. From Washington to Delhi, the longest flight anyone can. Oh, from Washington? Yeah, I flew Washington, New York, LA, LA, Sydney. Okay, cut. I begynnelsen av kolonitiden tok Portugal hele det enorme arkipelet på 1200 øyer som vi i dag kjenner som Indonesia. For 450 år siden overtok Nederland øyriket, og det var da det fikk navnet. Imidlertid beholdt Portugal den østlige delen av øya Timor til de trakk seg ut i 1974. Etter en demokratisk valgprosess fikk det som da het Øst-Timor sin første administrasjon, med Horta som utenriksminister. Det skulle vise seg å bli kortvarig. Med stilltiende aksept fra flere vestlige land invaderte Indonesia den lille nasjonen og startet en nedslakting som skulle vare i 25 år. Mens dette pågikk, ble det investert tungt i Indonesia fra en rekke land, derav også Norge. Da jeg ble oppmerksom på dette i 93, hadde over 200 000 timoresere mistet livet i all stillhet. Desto større skulle effekten bli da Nobels fredspris ble tildelt i 1996. If it were not for the Nobel Peace Prize, I don't think we would be free today. Som et resultat av det økende politiske presset trakk Indonesia seg ut, og 30. august 1999 ble det holdt valg i det katolske Øst-Timor. 87,5% stemte for selvstendighet, omtrent like mange som stemte for selvstendighet i 1974. Militsgrupper støttet av Indonesia svartet med voldshandlinger og regelrette massakrer. Overgrepene førte til at FN rykket inn for å overvåke den skjøre situasjonen. Det ble også opprettet en Serious Crime som oppgave å etterforske det som skjedde under den blodige nedslaktingen i 1999, da 3000 mennesker ble avlivet. Jeg har jo visst om dette lenge. Dette var jo det jeg på en måte ble oppmerksom på i 93 når jeg ble engasjert. Men da ble jeg engasjert fordi det var ingen som ville ha noe med det å gjøre, ingen som tok tak i det, ingen som derfor visste om det heller. Mens det var tydelig at politikere, litt generelt, hvis jeg kan si det sånn, i de forskjellige vestlige land hadde all anledning til å vite om dette. Så det var bakgrunnen for at jeg engasjerte meg. Når det gjelder Wiranto, som da er helt klart en av de øverste ansvarlige, så vil ikke FN at han skal tas, for det handler om politiske forhold som man ikke ønsker å rokke for mye ved. Nå siterer jeg disse her. For det frustrerer jo de som jobber med dette her, fordi de kommer på en måte ikke videre, de blir stoppet høyere oppe. I figure these are all defensive wounds, where he's on his back, trying to protect himself and kicking, and they're just attacking him with machetes constantly. Altså sånn som den massakren i 99, eller det virker helt
Altså det er ingen fornuftig forklaring på det, rett og slett. De kunne på en måte ikke oppnå noe med det. Så. Og her ser vi jo enkeltoffer, ikke sant? Så det er jo mange forskjellige skjebner. Altså. En del har blitt begravet levende i fjellet og murt inn med familie. Det er masse forskjellige. Til tross for sin fortid er folk i stand til å se fremover. Den 20. mai i år feiret landet sin ettårsdag som selvstendig nasjon. Vi ble med til Los Palos, Hortas hjemsted, for å delta i feiringen der. Landet er inne i en svært sårbar fase. I disse dager tas det beslutninger som kan få avgjørende betydning for hvorvidt den selvstendige nasjonen i det hele tatt har en fremtid. Situasjonen i dag er at folk er utålmodige. Nasjonen er et av verdens fattigste land, men folk er klar over at de sitter på oljeressurser som kan gi betydelige inntekter i fremtiden. Dette gir grobunn for spekulasjoner som er lett å benytte for de som ønsker å så splid og uro. Dersom ikke landets ledelse finner den skjøre veien å gå mellom planlegging og ressursforvaltning, innenfor den nådetiden de nå er inne i, står freden og selvstendigheten på spill. Vi fikk anledning til å møte flere av landets ministre for å presentere og diskutere Timor-Lestes energisituasjon med tanke på alternative energikilder. Harald Røstvik engasjerte en hel forsamling med en presentasjon av de forskjellige energiformer. Det er i dag tilgjengelig en mengde uavhengig data som viser det faktiske kostnadsbildet ved de forskjellige alternativer, hvor også miljøkonsekvensene er tatt med. Et av Norges største bidrag til Timor-Leste de siste par år har vært ekspertise i energispørsmål. Blant annet har NVE levert en omfattende rapport hvor energialternativene utredes, og konklusjonen er at utbygging av vannkraftanlegg anbefales. Andre fornybare energikilder avvises med noen få linjer i den samme rapporten. Dette kolliderer med annen forskning på området, blant annet fra World Watch Institute. I personally am very enthusiastic about it. I would bet on solar energy. It is there, it's endless. It will be there for at least 1 billion years. And technology will improve, become cheaper. So I'm totally in favor of it. Mellom slagene fikk vi heldigvis sjanse til å se noe av den uberørte naturen på denne vakre øya.
Få på deg masken, sier jeg bare. Ja. Det er virkelig fint. Ja. Det er jo også nesten ikke, det er ikke ødeleggelse her i det hele tatt. Og det er ikke mange steder du kan si om det nå. Det er utrolig fint, altså. Og så er det vanvittig klart vann. Hvis det er masse turister her, så blir det mye mer næringsstoffavfall, kan du si, i vannet. Det er jo det som kjennetegner et korallrev, som er en av grunnene til at det er så rent vann også, er fordi det er veldig, veldig få næringsstoffer i vannet. Så hvis du da har kloakkutslipp rett ut her sånn, så vil det endre betingelsene ganske dramatisk. Men det finnes jo andre måter å gjøre det på. Det er litt derfor vi er her nå. Det er fordi at dette er mulig å gjøre. Jeg må bare huske å ta på meg maska igjen. Det hender at du blir så ivrig, så du glemmer hele utstyret. Kaffe er Timor-Leste sin hovedeksportvare, og derfor viktig for landet. Det er interessant å følge Alf Kramer, som er her sammen med Marius Maske fra Kjelsberg Kaffe. Min personlige mening om Øst-Timor-kaffen er at den er blant de beste i verden, hvis den blir behandlet riktig. Kaffebønnen er jo et bær i utgangspunktet. Og hvis vi gjør sånn, så kommer disse to bønnene som er inni bæret frem. Og når man fjerner dette bæret, etter at det er fjernet, så skal kaffen gjære et døgn for å få ut den gode smaken man har i kaffen. Etterpå så fjernes vannet, og så legges det da til tørk på sånne patier som vi ser bak oss her. Det som er interessant å se her, er hvor mye arbeid som legges i kaffen før den kommer til oss. Kaffebærene smaker søtt, men bønna i seg selv smaker ingenting før den er brent. Det er først når den kommer i brenneriet og vi har laget den på den måten det skal være, det er først da den smaker ordentlig. Det er det som er så spennende i prosessen her, at du går gjennom så mange trinn, og så er det først det siste trinn du kan faktisk sjekke og teste at den smaker sånn som den skal smake. Det er så litt ikke ulikt en modell, kan jeg si. Det vil vise seg. Søtsaker, Ja, søtsaker, da. nesten godteri. Det var søtt. Ja, veldig søtt, og da får du ut de to bønnene der. Da kommer den opp med en gang. Bare for å vise hvem du er. Ja, hyggelig. Og så skal det jo da 5000 sånne til, da. Før du får 1 kilo brent malt kaffe. Så det er Da får du dårlig samvittighet. du skal plukke en del. En veldig manuell prosess, da. Og det er klart at det er alltid ledig jobb som kaffeplukker. Jeg har en veldig bra espressomaskin som jeg ofte frakter med meg rundt omkring. For jeg tåler det rett og slett mye bedre, så jeg blir ikke gæren i systemet. Liksom, hvis jeg drikker vanlig kokekaffe eller traktekaffe, så sier det stopp mye før. Da sier det stopp etter bare noen liter. Bare noen liter, ja. Men det som er spennende her, er at dette er den andre prosessen.
Det den våte prosessen der oppe, og dette den tørre prosessen. Så du kan si i det tørre alternativet. tørre alternativet, ja. Så du kan si når kaffen der oppe, så spontangjærer den i løpet av et døgn. Her kan ligge en uke eller kanskje mer og tørke. Oppi der, det tror jeg vi alle hadde spontangjæra. Men det som spennende her, at sukkeret, altså det søte som du smakte i bæret i sted, det drar seg inn i kaffebønnen. Ok, så det forandrer performance på en måte. Ja. Så du får altså en søtere, rundere, mer fyldig kaffe. Det rare som også at når vi ser kaffebønnene her, så de bittesmå, og når du kommer i en butikk i Norge, så de dobbelt så store. Den tørker ut, ikke sant? Ja. Og så svelger den i volum. I brenninga så det som et popcorn. Ja. Så du hører i brenninga at det popper i brennemaskinen. Ser du? Som man ønsker å kjøpe. Det en som vi prater med deg her. Dette blir bra. Ja. Men du kan si det som litt tragiske her, det jo at de har jo aldri smakt på sin egen kaffe. Så de vet ikke hva som bra og dårlig, og de vet ikke heller hvilken innvirkning det har på kvaliteten. Om de gjør gale ting, om de for eksempel gjærer for lenge eller for kort. Og det klart det helt vesentlig for fremtiden deres at de lærer seg resultatet av det de gjør. For det vil gjøre de i stand til å få en betydelig bedre pris. Det som også litt spennende i Øst-Timor jo at kaffen har stått lenge uten å bli behandlet med kjemikalier eller på annen måte. Fordi at kaffen herfra økologisk. Det ikke noe miljøskadelige stoffer som brukt i behandlingen. Det håndverksprodukt. Så den har alle forutsetninger for å kunne få en god pris, hvis de klarer å behandle den på en ordentlig måte. Vi har gjort en avtale hvor vi skal kjøpe Timor-kaffe, tilsette den i blandingen vår. Og den handelen som vi kommer til å gjøre nå, den vil utgjøre mellom 50 og 60 tonn kaffe i året, regner vi med. Det lukter ingenting. Strømmestiftelsen opptatt av at kaffebøndene får riktig opplæring og best mulig pris for varene sine. De fokuserer også på landsbyutvikling og å gi enkeltmennesker lån, slik at de kan starte sin egen lille butikk eller bedrift. Stromo Foundation is very good. It's a small foundation that has done exceptionally good work already for some time with Bishop Bello, helping the coffee farmers in Likisa district. And I hope that they will expand their work. Det min oppfatning at den type engasjement som Strømmestiftelsen står for her, av stor betydning for folket. Samtidig må det sies at norske myndigheter har vist liten forståelse for dette. I tiden fremover vil det være helt avgjørende at den unge nasjonen får riktig hjelp gjennom vestlige lands øremerkede midler. Først da vil Timor-Leste kunne ha håp om å oppnå uavhengighet.